Hvis vi sier at helse bare ansvar for den enkelte, så har det liten effekt. Men hvis vi gjør de store tingene som treffer oss alle, som påvirker hvordan vi handler, hva vi spiser, hvordan vi ofte beveger oss, så får vi de store gevinstene. Vi har noen store folkehelseutfordringer i Norge. Det er sånn at 1 million nordmenn bruker tobakk daglig. Det er bare 1 av 3 av oss som beveger seg så mye som vi blir anbefalt. Alkohol er fortsatt en av de viktigste årsakene til sykdom og for tidlig død. Og nå er det sånn at det er mer vanlig blant voksne nordmenn å ha overvekt eller fedme enn å ikke ha det. Det gjør at nesten 90% av det vi blir syke av og dør av i Norge, er sykdommer som påvirkes av levevanene våre. Dette er sykdom som hjertekar, diabetes, kreft og demens. Dette er ting det går an å gjøre noe med, om vi gjør det lettere å velge sunt. I møte med disse store utfordringene, så trenger vi tiltak som virker. Og det vi vet mye om er jo at pris virker, reklame påvirker oss, plassering i butikken betyr noe, eller ting som at vi har lett tilgang til turveier og steder å være aktive. Så vi trenger en skikkelig satsing på folkehelse, som gjør at vi får bukt med den sosiale urettferdigheten, og får gevinsten i at vi får en bedre folkehelse for hele befolkningen.